Så sier Spett, og så sier han, ok, jeg vet om Sverre Solsen eller ikke. Ja, så det ikke sånn. Hallo, og velkommen tilbake til en ny video. I dag har jeg med meg Sara. Hallo. Og vi skal ta og teste et som vi har funnet på, eller vi skal teste et sånt spill som vi fikk av Gullet da jeg var med i klubben. Men jeg vet ikke, akkurat vi har på en måte funnet på det, så det er ikke akkurat noe fast spill. Ja. Men jeg tenkte det er morsomt, det ser sånn her ut. Det er sånn, vi tar hver vår bunke. Dere kan si at det er sånn... sånn her, det er mange kort, og det står ting på den. Sånn, jeg kan bare ta et eksempel da. Hvilken ferie er den beste du har hatt, og hvorfor? Det var det jeg trakk, liksom. Og så spør jeg liksom Sara om det, og så skal hun liksom svare på det. Så det er liksom sånn det blir, altså vi tar... Ja, hvis dere ikke skjønte det, så... Det er en bunke hver. Ja. Så dere kommer til å skjønne det. Ja. Tror jeg også. Hvilken tegnefilmfigur ligner du mest? Det er Belle, tror jeg, i den der... Nei, det er han som ser... Det er den der, henne der med det brune håret. Men, jeg skjønner henne med gul. Hva heter hun? Er det Belle? Nei, jeg vet ikke. Jeg husker. Det er henne med den der... Gule prinsessesolen. Ja. På en måte. Hun som gifter seg med han der... Monster. Ulven eller noe sånt. Ja. Hunden. Jeg vet ikke, jeg. Ja. Men ja, jeg tror det er Belle. Jeg tror det er Belle. Ja, jeg vet ikke. Hvilken sjokolade passer best til personligheten din, og hvorfor det? Sjokolade? Det vet jeg ikke. Jo, det vet du. Non-stop. Nei. Det er sjokolade, ikke sant? Ja, det er sjokolade. Det er bare noe utenpå. Ja, hvorfor? Jeg elsker det. Ja, det er godt svar. Ja, jeg vet ikke. Tenk deg at du kunne dra på ferie. Hvor ville du? Hvor går turen? Jeg tror det må bli London eller New York. Ja. For der har jeg ikke vært før. Og... London. London, ja. London. Hva er den beste med... Hva er det beste med den venninnen som sitter til venstre for deg akkurat nå? Oi, det sitter faktisk til venstre. Oi, ja! Det beste med henne her, at hun er veldig rar. For at... Ja, det er veldig bra da. Ja, ja, på en god måte altså. Ja. Og at hun har veldig mye energi. Det er veldig bra. For da skjer det oss ikke. Noen ganger. Men hun snakker veldig ofte. Jeg blir veldig sliten, men det er litt bra. Og at hun er veldig snill. Ja, og at hun bryr seg veldig om andre. Takk. Ja, det ble det. Ja. Ok. Tror du at fredagen 13. Er en ulykkesdag? Hvis svaret er ja, har du opplevd noe som kan bevise at du har rett? Jeg tror ikke fredagen 13. Er en ulykkesdag. Ikke heller. Ikke det helt. Folk bare skader seg sikkert med vilje. Nei. Eller så bare tenker de at det er en dag man skader seg. Og da blir det uveldig. Ja. Ja. Ok. Det pleier ikke å skje noe med meg. Nei. Det eneste som skjedde var at jeg gikk på den der den kant i kantene der, og så falt jeg. Ja, men... Var det da kastet støvelen på deg? Ja. Var ikke det fredagen 13? Hun kastet støvelen midt i tannet på meg. Og så ville du ikke ha meg inn. Og fordi da sa læreren min at da gikk vi i første klasse, da, at jeg kunne gå inn. Og så spurte hun om jeg ville ha meg noe. Da sa jeg en annen jente i klassen da. Ja. Så det var den store timen på deg. Ja. Ja. Tusen takk for at du så på videoen. Hvis du likte videoen, legg igjen en tommel opp og abonner på kanalen min. Og gjerne kommentere om du vil ha med Sara i flere videoer. Da ses vi. Ha det!